Kristian Jansen har et ønske om å styre kampene sine. Så får vi se hvor mye de klarer å styre her. Jørgen Isnes og Kristian Jansen møtte hverandre mye. Mye energi i spillet sitt, Markus Karlsbakk. Frekta Atanga inn i feltet her da! Nei, blir en stuss ut av feltet fra Strømsgodset-forsvaret. Kommer også et veldig spennende overgangsvindu nå. Kan dette Aalesund-laget trikse og mikse litt i troppen sin? Få trykka inn de rette knappene. Farji fanger opp den. Ja, Danso mister her den muligheten her da! Klinket tverrlegger! Kjempemulighet for Aalesund! Henrik Melland er centimeter og setter sin første scoring i Eliteserien. Danso som kløner det til. Smekker til det her, ungguttene. Diop her da. Folk i stokk av beina. Ja, se på Gustav Valsvik da. Fra venstre bein til John Kittolano. På bakre mot Diop. I nettveggen. Ja, fint gjort av Atanga. Vender seg opp, Karlsbakk skyter, ja, i stanga igjen! Kjempemulighet, det er ikke over! Åh, ved siden av stolpen! Det er jo helt utrolig at ikke Aalesund leder denne fotballkampen her nå! Atanga, som har vært frisk, er med og starter det hele. Fin passning til Karlsbakk. Så er det disse marginene da, som ikke vil falle. I Aalesunds favør. Hadde en i tvellingeren i stad. Og se det der. Det er jo et kalibalik inne i feltet der. Strømsgodset slipper unna med nød og neppe. Danso har flere muligheter nå. Prøver Markus Mehnert. Ut i Munksgaard, inn i feltet, og Henninga i tverrliggeren igjen! Det er jo helt utrolig! Tredje gang de treffer med tallet. To i tverrliggeren, en i stanga. Ser vi innlegget. God heading. Denne gangen er det Nikolai Hopland som Karlsbakk skyter, ja, den redder Viljar Myhra, er også borte igjen på veien mot målet. Har en liten følelse på at det her blir Karlsbakk. Det blir det. Å, det er god redning av Viljar Myhra. Nok en god avslutning fra Markus Karlsbakk. Her fremme med hånda der, Viljar Myhra. Og her da, avslutninga til side for mål. Farji inn i feltet. Ja, får oss å vente opp der, Stenevik. Og her da! Og i nettveggen er også løpet av Mehnert. Vi går forbi Munksgaard. Der blåser Jan Morten Tennøy av denne. Til Strømsgods her ser vi da bergenseren Kristoffer Barmen som settes inn som spiss i andre omgangen. Og vi har med oss Jørgen Isnes. 0-0 til pause. Dere blir trykket godt tilbake. Hvordan vil du at Strømsgods skal fremstå i andre omgang? Nei, først og fremst, det gjør ikke noe veldig lavt press, men vi er fryktelig passive den første halvtimen, så de kommer jo seg inn i 16-meteren hele tiden. Jokker ut for å ta denne Herman Stenge. Det siktes på denne mannen.
71 på trøya og kapteinsben. Og treffer også Valsvik. Og han treffer ikke mål. Skår. På bakre, der Valsvik, inn foran mål, der står Grytebust I veien. Og her da, får vi en avslutning, gjør det, men den sklir av foten. Heseblesende sekunder der, får forsvaret til Ålesund. Så det blir et spillebytte hos Strømsgodset. Marco Fadji går ut og Leifson og fint tilbake til Danso. Han får to muligheter. Han rett på keeper. Og får ikke klarert heller Fellmann. Lang tå der fra Gustav Valsvik, det Danso som går ut og inn med nummer 90 sitt 7. Innhopp I Eliteserien I år. Inn I feltet. Og så mister Myhra den, og slutningen da. Atanga! I tverlingen! Karlsbakk da, skyter, blir blokkert! Og stussen, ja, den får Myhra noen fingre på. Myhra bokser ut. Mellom til Kittolano, inn I feltet, stussen da, til side for mål. Legger seg inn som spiss dansken. Gjør sitt sjette innopp I årets sesong. Skottet tar over. Terkelsen holder seg på beina mot Mehnert. Sigberg ut til Kittolano. Av til Karlsbakk. Og her da! Så settes ballen I mål! Så det mellom stengene og I mål for Bjørn Martin Kristensen. Herlig fremspill også av Markus Karlsbakk. Terkelse. Det ikke over det her. Kanskje det kommer en siste mulighet. Gjør ikke det, for der blåser Tennøy av kampen.